Hei, du hører på stemmen til Henry Leander Andersen. Først vil jeg komme en liten advarsel, og det er at du ikke må bruke dette produktet mens du kjører eller håndterer maskiner. Kun hør på dette produktet når du kan slappe av fullstendig. Dette produktet er en prosess med dyp fysisk og mental avslapning, og det er designet for å kommunisere direkte med det underbevisste sinnet ditt. Sørg for at du sitter eller ligger behagelig nå, med armer og ben adskilt. For den aller beste effekten så anbefaler jeg at du bruker hodetelefoner for å stenge den ytre verden helt ute. Så begynn nå med å ta et dypt åndedrag inn. Fyll lungene opp så mye du komfortabelt klarer, og pust hele veien ut igjen. Tøm lungene så mye du komfortabelt klarer. Så pust godt inn igjen. Fyll lungene opp så mye du komfortabelt klarer, og pust hele veien ut igjen. Sørg for at du ikke puster overfladisk, altså at du puster med magen din. Og pust godt inn en gang til. Og når du puster ut denne gangen, og de neste 3-4 gangene, så vil jeg at du skal puste ut alle anstrengelser, stress og problemer. Slit og bekymringer fra uker, måneder og år som har gått. Og slapp av. Lukk øynene dine akkurat når du føler for det. Og har du allerede lukket øynene, så kan du bare forestille at du lukker dem igjen. Og rett oppmerksomheten din på pusten din. Hvis du trenger å bli vekt opp, så vil du våkne fullt opplagt. Men nå så kan du bare slippe taket helt. Og med hvert normale åndedrag du tar fra nå av, så vil jeg at du skal slappe mer og mer av, og føle deg mer og mer avslappet og behagelig, sånn at du er behagelig avslappet. Og mens du slapper av, så vil underbevisstheten din ta deg akkurat så dypt ned i avslapning som er riktig for deg nå. Jeg vil at du skal begynne med å ta noen dypere utpustninger. Neste gang du puster ut, pust hele veien ut. Og pust godt inn. Og ut. Pust godt inn. Ut. Og inn. Og mens du nå fortsetter å ha oppmerksomheten din på pusten din, nå vil pusten din hjelpe deg å ta deg dypere ned i avslapning. Bare slipp taket helt. Og kanskje kan du også merke deg pulsen din. Slagene fra ditt eget hjerte. Så føl pulsen din nå så godt du kan. Føl hjertet ditt som slår. Kanskje kan du føle pulsen ved halsen din. Eller kanskje ved brystet, ved hjertet, eller kanskje ved magen din. Det spiller ingen rolle, for jeg vil at du nå uansett skal rette all oppmerksomheten din innover i deg selv nå. Nyt og legg merke til enhver forandring som skjer. Og slapp av. Kanskje kan du nå også merke deg hvordan luften du puster inn er litt kjøligere ved neseborene dine, og litt varmere når du puster ut. Kanskje kan det også føles litt annerledes ved det ene neseboret. Flytt all fokus tilbake til pusten din igjen nå. Og for hver gang du puster ut fra noe av, så vil jeg at du skal forestille deg på en måte som er riktig for deg, at du skyver deg selv litt nedover for hver gang du puster ut. Du kan også forestille at du synker nedover, eller at du flyter nedover, driver nedover, synker nedover, mer og mer for hver gang du puster ut. Du kan også
forestille deg at du skyver deg selv bakover, samtidig som du synker nedover, flyter nedover, driver nedover, dypere og dypere for hver gang du puster ut. Og det er jo sånn at jo dypere du går, jo bedre føler du deg. Og jo bedre du føler deg, jo dypere går du. Med hvert åndedrag du tar, hver lyd du hører, hvert ord jeg sier, og hver tanke du tenker. Og mens du fortsetter å ha oppmerksomheten din på pusten, så skal jeg nå telle bakover fra 10 ned til 1. Og mens jeg teller bakover fra 10 til 1, så vil du føle deg mer og mer avslappet. Og du føler deg selv, føler deg mer og mer trøtt, mer og mer avslappet. Så 10. Du er behagelig avslappet. 9. Føl nå enhver muskel i hele kroppen din, ifra toppen av hodet, helt ut til tuppen av tærne dine, begynner å føles løs, trøtt og avslappet. 8. Forestill deg nå at hele kroppen din, at alle musklene, at hele skjelettet ditt blir til nesten som gelé eller som gummi. Alt blir mykt, slapt og kraftløst. Som om hele kroppen din blir til en filledukke eller en tøydukke. Tillat deg selv nå bare å synke sammen ned mellom det behagelige underlaget. 7. Hele kroppen din begynner å føles som en filledukke. Nå føles løs, trøtt og avslappet. Og hver eneste muskel i hele kroppen din, ifra tuppen av fingrene, helt ned til tuppen av tærne dine, blir helt og totalt avslappet. 6. 5. Og jo dypere du går, jo bedre føler du deg. Ja. Jo bedre du føler deg, jo dypere går du. Med hvert åndedrag du tar, hver lyd du hører, hvert ord jeg sier og hver tanke du tenker. 4. Og på de siste tallene nå, fra 4 ned til 1, så vil jeg at du skal ta deg god tid til å fordoble den mentale avslapningen inni deg selv. Ikke anstreng deg, bare la det skje. 3. Avslapningen er nå fordoblet, og du føler deg så rolig og avslappet. Og kanskje kan du nå merke en forsiktig tyngde som begynner å utvikle seg. En varm, fredfull energi som utvikler seg og sprer seg ut i hele kroppen din. Nå, fokuser på denne energien, og nå gå dypere avslappet. Og nå, i den delen av sinnet ditt som fortsatt er aktiv, begynn rolig nå med å telle bakover inni deg selv ifra 300. 300. 299. 298. 297. 296. 295. Sånn, ja.
Og det gjør ingenting om du kommer ut av det, eller om 2,93. Du teller feil, eller om du glemmer. Bare begynn igjen omtrent på samme sted, og legg merke til at du ikke merker deg når du kommer ut av det og driver av sted. Så lenge den delen av sinnet ditt er aktiv, er det fint når det teller. Og når det ikke teller, er det også helt greit. Og snart vil du puste godt inn igjen. Og du vil kanskje lure på om det vil ta deg dypere med en gang, eller om litt. Dypere går du uansett hele tiden, for det er jo sånn at jo dypere du går, jo bedre føler du deg. Og jo bedre du føler deg, jo dypere går du med hvert åndedrag du tar, hver lyd du hører, hvert ord jeg sier og hver tanke du tenker. For mens du går dypere ned i avslapning, nå vil du høre stemmen min på mange forskjellige måter. Stemmen min vil påvirke deg, trenger ikke guide deg og høre, hjelpe deg. Du trenger ikke trenger å høre ikke på dette bevisst. Forstå hvert underbevisstheten din vil høre alt du trenger på det bevisste nivå. Og du trenger ikke å bruke noen krefter, bedre prøve å stoppe deg. Tanker, de kommer helt av seg selv. Her så gjør varig endring også det. Hver lyd du hører, hvert ord jeg sier og hver tanke du tenker med. Og mens du nå slapper av hele tiden, går dypere og dypere, så kan du kjenne en behagelig tyngde i hele kroppen din. Men armene dine, de kan føles enda mer avslappet, mens du lar føttene dine gå dypere ned i avslappning. Nå, mens du merker deg følelsen i føttene, lar du armene dine gå dypere ned i avslappning. Nå, mens du hører stemmen min og føler velbehag og nyter avslapningen, nå vil også den indre stemmen din gå dypere ned i avslapning. Nå, mens den indre stemmen din prater og vandrer hit og dit, att og fram og innimellom stopper opp, så vil også du gå dypere ned i avslapning. Nå, mens du er så avslappet og rolig som du er nå, så er sinnet ditt nå mye mer åpent for positive endringer, for underbevisstheten din er nærme nok nå til å høre meg og bli klar over at alle de forslagene, instruksjonene og suggesjonene jeg kommer til å gi deg nå, de er så nyttige for deg. For hver dag fra denne stunden av vil du føle deg mer og mer selvsikker. Hver dag fra denne stunden av vil du føle deg mer og mer bestemt til å lykkes. Selvbildet ditt forandrer seg hver dag på alle mulige måter. Ser du deg selv på en mer positiv måte? Og jo mer du hører alle de forslagene jeg gir deg, jo mer vil de påvirke deg, sinnet, kroppen og sjela di. De tar effekt og fester seg i den dypeste delen av sinnet ditt og kroppen din. Alle forslagene jeg gir deg vil synke dypt, dypt ned i det underbevisste sinnet ditt. Og det bevisste tar plass i hver og en celle i hele kroppen din og sinnet ditt. Får deg til å føle deg avslappet og
klartenkt. Og nå mens de begynner å gjøre forandringene nå for å hjelpe deg til å slutte å overspise og fjerne søtsug permanent på det underbevisste nivå, endrer permanent holdningen din til mat. Nå så vet jeg at du kan huske hvordan det var. Du hadde en trang etter søtt før og overspise. Du kan nå lure på om du vil merke forandringene mens de skjer, eller om du rett og slett oppdager at forandringene allerede har skjedd før du legger merke til det bevisst. Nå mens du finner ut at trangen til å spise noe mellom måltidene, hvis du ikke er fysisk sulten, nå begynner å slippe taket helt. Og du trenger ikke å bruke noen krefter eller prøve å stoppe. Tanker, de kommer helt av seg selv, og her så gjør varig endring også det. Fra denne stunden av er det så utrolig lett for deg å stå imot mat du vet ikke er bra for deg. Vitaminfattig, kunstig søtsatt mat eller drikke med raske karbohydrater eller mye fett, det er som gift for både deg og kroppen din. Fra denne stunden av vil du fortsette med å glemme å huske. Husk å glemme å få trangen etter dette, fullt og helt. Fra denne stunden av, hver dag vil du finne at det vil ikke være noe slit med viljestyrke for å stå imot mat du vet ikke er bra for deg, som du kanskje har opplevd før. Mat som du vet ikke er bra for deg, det vil ikke smake så godt som du gjorde før. Du simpelthen ønsker ikke å fortsette å spise usunn mat. Du vet at kroppen din trenger mat, så du nyter å spise små porsjoner av gangen. Du nyter for eksempel en brødskive i stedet for to. Du nyter å spise grønnsaker og frukt. Du nyter å spise næringsrik mat som gir deg fin styrke og balanse av mineraler og vitaminer. Kroppen din har allerede et lager med fett, så kroppen din har ikke noe behov for å få ekstra inntak av det. Kroppen din er nå klar til å bruke opp det fettet den har spart opp. Og mens det fettet blir brukt opp, så føler du deg sånn som du vil føle deg. Sterk, energisk og med selvtillit. Og fordi kroppen din ikke har noe behov for fett nå, så vil du fortsette å la være å ha appetitt for søtsaker. Du misliker større mengder med is. Du misliker søtsaker, kaker og kjeks. Du har ikke noe stort ønske om å spise større mengder med poteter eller loff, raske karbohydrater. Det er en ting ifra fortiden, for smaken din fra denne stunden av vil korrespondere til de virkelige behovene som kroppen din har. Mat som ikke trengs er faktisk ubehagelig, og du vil nå finne at du vil nyte å spise den maten som kroppen din virkelig trenger. Hver gang fra denne stunden av som du tenker på å spise mat du vet er bra for deg, så får du en god følelse inni deg selv. Mat som ikke trengs er ubehagelig, og du finner det så lett å stå imot dette fordi du er sterkere. Fra denne stunden av så fortsetter du å spise sakte. Du tar mindre biter, og du nyter hver eneste bit ettersom du smaker den. Du tar deg nå tiden til å virkelig smake og kjenne på aromaen, konsistensen i maten du spiser, og du oppdager på nytt den fantastiske smaken i forskjellig mat. Og en liten porsjon får deg til å føle deg mett og tilfredsstilt. Så du fortsetter å spise sakte, du tar mindre biter, og du nyter hver eneste bit ettersom du smaker det. Du ser på deg selv som en vinsmaker med alt du spiser, og du oppdager på nytt den fantastiske smaken og aromaen i forskjellig mat. Og en liten porsjon får deg til å føle deg mett og tilfredsstilt. Du
nyter smaken av friske grønnsaker. Du nyter smaken av mat med lite fett som gir deg så mange viktige vitaminer og mineraler. Og du nyter smaken av frisk frukt. Du nyter smaken av friske grønnsaker. Du nyter smaken av alt dette. Og spise små porsjoner av det får deg til å føle at du har spist nok. Og du gjør dette fordi du vil føle deg sterkere, fordi du vil være sunnere, og fordi du vil føle deg vel og vel som slank og se godt ut. Fra denne stunden av vil du også merke en sterk motivasjon inni deg til å være mer fysisk aktiv. Og mens du bevisst fortsetter på denne måten å fortsette å puste normalt, konsentrer sinnet ditt. For hver dag, på alle mulige måter, vil du føle deg mer og mer bestemt til å spise fornuftig. Du merker at du er motivert til å mosjonere. Du er mye mer motivert til å mosjonere enn du har vært på veldig, veldig lenge. Og mens du er fysisk aktiv på den måten som du trives best med fra denne stunden av, vil du legge spesielt merke til den behagelige, deilige følelsen av å oppnå noe. Og nå mens du går dypere og dypere ned i avslapning hele tiden, nå rett all fokus på stemmen min og bare konsentrer deg om den. For alle forslagene jeg gir deg nå vil ha en kraftig effekt på deg, sinnet, kroppen og sjela di. Får deg til å føle deg avslappet og klartenkt. Nå som du lærer på det underbevisste nivå hvordan du skal føle nye følelser i de gamle situasjonene. Du trenger ikke å spise usunn mat. Det du foretrekker er avslapning, komfortabelhet, behagelig avslapning. Ønsket ditt etter mat som du vet ikke er bra for deg, er helt borte nå. Trangen for å ta en snack er borte nå. Trangen etter noe søtt er borte nå. Trangen etter noe salt er borte nå. Og du vil bli overrasket og forundret over å finne ut at du ikke lenger ønsker å spise snacks, sjokolade, søtsaker, mat du vet ikke er bra for deg. Du har bokstavelig talt snudd ryggen til uvanen. Og kroppen din har ikke noe behov for fett nå, så du har ikke noe appetitt for søtsaker. Så nå, la deg selv synke enda litt dypere ned. Forestill at du bare synker ned mellom det behagelige underlaget og finner at hver dag fra denne stunden vil du fortsette med å glemme å huske. Husk å glemme å spise mat fort, sånn som du kanskje en gang hadde en tendens til før. Du spiser sakte, du tar mindre biter og du nyter hver eneste bit ettersom du smaker den. Og spiser små porsjoner får deg til å føle deg mett og tilfredsstill. Og nå mens du går dypere, så kan du føle føttene dine. Og mens du har fokus på føttene, samtidig så godt du kan nå, føl hendene dine. Og det kan være at den ene hånden kan føles litt varmere enn den andre. Og alle forslagene, instruksjonene jeg gir deg nå, som du hører både bevisst og ubevisst, vil nå ta full effekt i sinnet ditt og kroppen din. Får deg til å føle deg avslappet og klartenkt mens du går dypere nå, og ingenting forstyrrer deg mens disse forslagene gjør en dyp og permanent endring i sinnet ditt. Du vil bli overrasket over hvor lett der. Fra denne stunden av fortsetter du med å stoppe å spise lenge før du er ordentlig mett. For med en gang du har følelsen av at du er mett, så er det på tide å stoppe. Hver gang du har følelsen av at du er mett, så er det på tide å stoppe. Hver gang du har følelsen av at du er mett, så er det på tide å stoppe. Du hørte jo ord,
før du forsto meningen med dem. Du lærte hva du trengte, uten å vite hvordan. Gjorde du ikke, og nå vil underbevisstheten din ta til seg og lære, absorbere all den informasjonen trenger, sånn at du kan fortsette fra denne stunden av og finne det lett å stå imot mat du vet ikke er bra for deg. Fra denne stunden av så stopper du å spise lenge før du er ordentlig mett. Du spiser sakte, du tar mindre biter, og du nyter hver eneste bit ettersom du smaker den. Fra denne stunden av så er du veldig bevisst på å tygge hver eneste bit med mat som du putter inn i munnen din fra nå av, minst 7 ganger mer enn det du gjorde før. Og det vil skje helt automatisk for deg. Og du stopper å spise lenge før du er ordentlig mett. For med en gang du begynner å få følelsen av at du er mett, så er det på tide å stoppe. Hver gang du begynner å få følelsen av at du er mett, så er det på tide å stoppe. Når du spiser, så spiser du sakte, du tar små biter, og du nyter smaken i hver eneste munnfull. Å spise små porsjoner får deg til å føle deg mett og tilfredsstilt. Mens du fra denne stunden av finner at før du spiser noe mat som du vet er fetende, mat som vil hindre deg å gå ned i vekt, så spør du deg selv: er ønsket mitt om å spise denne fetende maten større enn ønsket mitt om å gå ned i vekt? Er trangen min til å spise akkurat denne fetende maten sterkere enn trangen min til å gå ned i vekt? Du finner at før du spiser noe mat som du vet er fetende, mat som vil hindre deg å gå ned i vekt, så spør du deg selv: er ønsket mitt om å spise denne fetende maten sterkere enn ønsket mitt om å gå ned i vekt? Og fordi ønsket ditt om å gå ned i vekt er så mye, mye sterkere enn ønsket om å spise fetende mat, så finner du at uten egentlig å tenke over det, så nekter du å spise mat som vil hindre deg fra å gå ned i vekt. Og det er så lett. For fra denne stunden av vil en mindre mengde med mat være nok for deg. Hver dag, ved alle måltider. Som et resultat finner du at ved slutten av hvert eneste måltid, uansett hvor lite du har spist, så føler du deg behagelig mett. Når du øver på noe, så blir du dyktig i det. Det du fokuserer oppmerksomheten din på, det får du mer av. Og mens du nå øver og repeterer og fokuserer på positive tanker, affirmasjoner og selvsikkerhet og selvtillit, så får du mer av dette hver dag. Hver gang du repeterer dette, styrker du nervebanen av positivitet og selvtillit i sinnet ditt, og du blir mer positiv og selvsikker. Så fortsett nå å nyte følelsen av ro, hvile og avslapning. For om ikke så alt for lenge så vil dette opptaket være over, og når dette opptaket er over, så tar du med deg en følelse av å ha oppnådd noe. Positivitet, masse selvsikkerhet, selvtillit og en behagelig indre ro. Og alt som jeg har sagt til deg, som du har hørt, både bevisst og ubevisst, det vil være med deg og vokse seg sterkere for hver dag. Hvert sekund, i hvert minutt, i hver time, hver dag vil alt jeg har sagt til deg vokse seg sterkere, som blomster i en hage. Og hvis det er noe som helst som du skal sette tvil på ved deg selv, så skal du tvile på begrensningene dine. Jeg skal nå telle fra 1 til 10. Og når jeg har telt fra 1 til 10, og bare da, så kan du åpne øynene dine, reorientere deg til rommet. Du vil da være deg selv på alle mulige måter. Positiv, velbehag, selvsikkerhet og selvtillit. Så 1. 2. 3.
Fortsett å nyte følelsen av ro, hvile og avslapning. 4 5 Ta all den tida du trenger, og når du åpner øynene på tallet 10, så tar med deg disse gode følelsene. 6 7 Men før du åpner øynene, så vil jeg at du på et underbevisst nivå nå skal gjenta enhver positiv tanke du noen gang har hatt om deg selv. 8 Kanskje kan du kjenne energien gradvis begynner å komme mer tilbake inn i kroppen din nå. Noen føler nesten som strømninger fra føttene eller hendene opp mot toppen av hodet. Nesten som bobler som bruser opp mot overflaten. Og på 9 Ta all den tida du trenger, og når du føler for det nå, så kan du rolig sakte reorientere deg til rommet med en god følelse og åpne øynene på tallet 10.